1978 ble et rekordår for postran. 5 postran på ett døgn er litt av en rekord. Hei. Du, hva skal snakke igjen her? Jeg snakker hvor du vil, eller? Står ikke sånn tall her, skjønner du? Er ikke det her? Tall? Hva? Tal her. Og snakk hvor de vil, jeg hører dem. Blir helt under her? Nei, da, de behøver ikke det. Jeg hører dem godt, de kan snakke hvor de vil. Så jeg står en stempel på ute foran her. Kan jeg lukke her? Ja, ja. Det gjaldt. Hallo. Ja, da, jeg hører. Ja, du gjør det. Ja, jeg hørte ikke greier. Det gjelder en postanvisning på 75 kroner. Skulle bare ha den utbetalt. Ok. Ja. Gunnar Petersen, er det det? Ja, hei, hei. Det står bra til. Ja, takk til. Ferdig med juletrafikken nå. Har du noe legitimasjon? Om jeg har. Legitimasjon? Jeg hører ikke, jeg synes du sier legitimasjon, jeg skjønner. Det er langt ifra, jeg spør om de har legitimasjon, ikke sant? Ja, det er feil, det er legitimasjon, jeg heter legitimasjon. Ja, vel. Du sa legitimasjon. Ja, altså, de må ha... Gjenta etter meg, legitimasjon. Du, vær så snill, ikke stå her og være morsom, jeg har masse å gjøre, ikke sant? Jeg sier, har de legitimasjon? Ja, det er det jeg synes du sa. Det heter legitimasjon. Legitimasjon, da! Ja, men du har sagt, nå er det riktig, jeg har ikke det, altså. Ja, men de må ha det for å få ut penger, vet du. Ja, de har ikke det. Jo da, de må ha enten et identitetskort, pass eller førerkort. Nei. Jeg har ikke det. Sånn, ja, fødselsattest, dopsattest eller vielsesattest, da? Nei, du skjønner at jeg har ikke fødselsattest, jeg. Har ikke fødselsattest? Nei. Det er litt av en historie, altså. Du skjønner, min mor skal jeg ta fra begynnelsen, fordi at jeg er nemlig ikke døpt. Det er jo ikke det jeg spør om det er døpt. Jeg spør om det er en fødselsattest, må det i hvert fall ha. Men folk har test for å bli døpt hvis du ikke er døpt. Jeg er ikke døpt, og så er jeg ugift. Ikke sant? Kan det ordentlig på en annen måte? De må måte? Altså kunne legitimere dem for å... Nå sa du riktig. Legitimere, sa han. Ja, da blir det legitimasjon. Men de må kunne legitimere dem, altså. Ja, men jeg har et brev. Et eller annet må du vel ha, så det står deres navn på. Ja, jeg har et brev som jeg har hentet her. Se der. Gunnar Pettersen. Står det Gunnar Pettersen. Men det behøver ikke være deres navn. De kan ha stjålt det brevet der. Ikke det. Ikke det? Nei, det går vel ikke rundt og rapper brev fra andre. Hva er for slags beskyldning? Det er ikke noe beskyldning. Det eneste jeg ber om er om å få se en legitimasjon, ikke sant? Ja, det har ikke jeg. Jeg har ja, men de må kunne legitimere dem for å få ut penger. Se her, det står jo i jakka, står det her. Se. G. Pettersen. Ser du det? G. Pettersen. Meg. Gunerius Pettersen, står det. Jeg har holdt over ui, altså, men da blir det med G. Pettersen. Nei, nå må de være så snille. Ja, men jeg er jo jeg. Du sitter her hele dagen, jeg. Men jeg er jeg. Ja, de er dem, ja. Ja. Men hvordan kan jeg vite at de er dem? Ja, det er et spørsmål. Kan jeg vite at sitter du der, eller er det bare en illusjon? Hvem er vi? Hvor er liv? Hva går vi til? Hva vet vi om hverandre, egentlig? Ja, altså, nå... Jeg kan ikke... Hallo, hør på meg. Jeg hører ikke... Her er min whisky. Ser vi den? Det er min whisky. Tror du jeg går rundt med andres brev, eller for ikke å sammen? Det beviser av vel ingenting? Jo, det er et bevis. For det at hvis den hadde vært helt, så hadde den ikke vært min. Men her, de får ikke ett øre, har jeg sagt. Nei, det skal ikke ha ett øre. Jeg skal ha 75 kroner. Ja, da, jeg vet det, men vær så snill å ta den posten. Begynne å mase sånn for 75... Det er de som står her og maser. Jeg må ha en legitimasjon, og uten det så får ikke de 75 kroner. Mer! Jeg hørte ikke. Skal jeg si det under her? Mer. Vil du være så snill og forsvinne øyeblikkelig? Yes. Ta med dem visker og gå ut, og her er postavvisningen. Jeg kommer. Bare kom hvor de vil. Jeg kommer. Bare vent. Dette skal straffe seg det. Det. Kom med penger. Å, Gud. Er det Postran? Og da kommer jeg sikkert på TV. Dagsrevyen eller et eller annet sånt. Vær så god, her har de 50 000. Det var ikke mer 75 på den her, altså. Mer.